Hallo, velkommen til en ny YouTube-film. Yes, jeg skal arrangere en online strongman-konkurranse. Helt unikt, helt nytt konsept. Jeg skal forklare litt om hvordan denne konkurransen blir, sånn at på eventen på Facebook står alt av informasjon. Melder deg på, så får du ytterligere informasjon om hvordan du som utøver skal forholde deg til veiing og vekter og sånne ting. Men jeg vil først snakke litt om grunnen til at jeg arrangerer dette her, og hva som er egentlig meningen med konseptet. Konkurransen skal først og fremst på ingen måte prøve å erstatte eller ødelegge for andre strongman-konkurranser. Dette blir et tilskudd til resten av stevnene som du får gjort i Strongman Norge. Så kort sagt, konkurransen ønsker jeg kun skal være med på at Strongman Norge vokser, at flere får øynene opp for sporten, og at det blir rett og slett nok en konk å se frem til, både som utøver eller som fan, da, at du synes det er gøy å følge med på. Og det som blir litt kult her da, det er at vi har egentlig muligheten til å få sett store deler av Strongman Norge. Altså hvem stiller, man kan ikke skylde mer på kostnader og reise og sånt. Dette her skal gå ganske greit å få gjennomført. Du har en hel måned på deg til å gjøre konkurransen. Jeg tenker også at øvelsen er nøye valgt med tanke på tilgjengelighet av utstyr og total test av hvem er sterkest. Kort sagt, øvelsene blir markløft tyngst mulig. Her har jeg valgt å ta en vanlig gymstang, for det er ikke alle som har deadliftbar. Hva er en vanlig gymstang? Jo, den er 2,2 meter lang, ca. 28-29 millimeter grep. Så bare ta den som vanlig ser på gymmet, og se at den passer inn i squat-rekke, og er helt standard, at ikke den lange stangen. Så skal det gå veldig greit. Og så drakt er tillatt, og reimer er tillatt. Du kan hitche så mye du vil, så det er jo strongman. Så da har jeg lyst til å se store tall på marken. Apollons Axel, de som er kjent med hva Apollons er, så er den ca. 50 mm diameter. En god cola-boks. Ikke ta en vanlig gymstang, men en tjukkstang. Hvor lang den er, det er ikke så nøye. Altså, det er opp til deg. Ta den Apollonsen som ligger der, så lenge det er det klassiske grepet. Og så er det bare loade på. Så sender dere selvfølgelig video da av når dere veier utstyret. Veier dere en 20 kilos plate, og den samme type plate du bruker på resten, for eksempel Rogue, så er det good. Du skal slippe å veie hver enkelt skive, men du må veie en skive fra hvert merke og fra hver vekt. Samme med du veier da Apollonsen. Så det skal gå veldig greit. Yoke er yoke. Noen vil jo foretrekke en feit yoke, andre en tynn. Men det blir liksom sånn, det er ikke en sånn essensiell fordel det ene eller andre. Så det er en fin måte å teste styrke på at vi sier bare det er en yoke. Hva avløpshøyde du har opp til deg. Du skal jo tross alt kunne klare å gå 10 meter uten å sette den ned. Litt tips og instrukser der, det blir jo å måle front til front. Det blir enklest å se på video. Ta alle videoene i sideprofil, og ikke sånn, da blir det kulere og enklere å redigere. Du kan også opprette en liten privat YouTube-kanal, hvor du laster opp videoene, så sender du linken til meg. Det er egentlig det enkleste, for da slipper du å overføre filene. Ellers kan du laste videoene til Instagram-kontoen min, for der blir det høyest mulig oppløsning. Eller hvis du er ganske dreven, så kan du dele sånn Google Disk da, så kan jeg få høy oppløselig videoklipp der. Tilbake til litt konseptet på konken. Denne konkurransen her har nykommerklasse og NSM-klassen. Jeg velger å kalle det NSM-klassen, for i Strongman Norge, de som vet hva NSM er, de har ganske grei peiling på det. Har du vært topp 12, så har du på en måte da enten vært i finalen, eller du har vært de årene vært åpen påmelding, så er du på en måte en del av NSM-klassen da, altså de store. Og så skiller det med at du har 300 kilo i markløft. For det vil være noen som debuterer som har 340 kilo markløft, aldri vært med i NSM. De har en essensiell fordel, og da synes jeg det blir ganske intenst om de skal være med i nykommerklassen.
Det som kanskje ikke like enkelt å forstå på nettet og andre ting, som jeg har lyst til å forklare litt her, at denne konkurransen, da har du ut hele juli på å laste inn øvelsene. Du kan prøve 10 ganger markløft om du vil det. Det blir ditt høyeste løft som teller. Og det som blir veldig spennende da, det at etter konkurransen er over, etter 31. juli, så kan du laste noe mer rekorder til meg. Så etter 31. juli så kommer jeg til å bruke 1 til 2 uker på å redigere alle klippene. Så kommer jeg til å lage en konkurransevideo der jeg avslører resultatene. Og da blir det stigende rekkefølge, og da kan du sammen med resten av Strongman Norge sitte hjemme. La oss si jeg legger den ut lørdag klokken 2. Sitter dere der, og ingen vet hvem som har vunnet. Og så må alle, ja. Og da kan du se den akkurat som en sånn live-konk da. Og det er jo ganske høy kvalitet på dette her. Jeg kommer til å produsere det ganske smooth, så du kan sette det på TV-en og bare kose deg. Hva løfter folk, og bare nyte konken som en sånn live konk-videoer. Alle utøverne, når de har sett videoen, så skriver de «sett» i kommentarfeltet. Og da sender jeg deg en mail med premier, diplom, alt som måtte være det som blir relevant for den plasseringen du får da. Så er du i hvert fall topp 3, så ber jeg om din adresse, så kommer jeg til å sende premiene hjem til posten til deg. Så det blir veldig, det blir helt unikt. Jeg tror det blir veldig spennende på det, å gjøre det på den måten, og det ser jeg veldig frem til. Det blir ikke noe strength result, det blir ingen får vite noe, ingen kan, jeg sitter og rett og slett er da dommer og arrangør, og så ser vi hva som skjer når filmen er klar, så da kan alle kose seg, nyte hver eneste løft, og da vil jeg anbefale at du ikke spoler til slutten av videoen, for da kan du miste litt den røde tråden på, du må jo se litt hva de andre gjør, men det får du styre selv, skal ikke. Nå er jeg allerede klart å skaffe en sponsor på premier, det blir Nordic Training Gear, så det blir veldig bra. De har masse tøffe løftutstyr, luktesalt, kalk, masse bra strongman-utstyr da. Så, eller hvis du bare løfter på gymmet, så er det også knee sleeves, knee wraps, masse som passer deg som liker å trene. Veldig flott at de liker dette konseptet, for det er jo litt sånn unikt. Det er jo ikke publikum konk ute, men jeg tror denne konken kommer til å trekke veldig mange øyne. For det internett, det er 2024, holdt jeg på å si. Som sagt, det skal ikke erstatte noe, men det blir veldig spennende. Det er ganske mye heder og ære å kjempe om her. Jeg jobber allerede nå hardt med å skaffe sponsor, så det kommer mer, det er jeg helt sikker på. Det blir premier på topp 3 i begge klassene, pokaler og hvis dette da blir en suksess i år, så blir det da neste år. Så kan det bare være med på å bygge sporten og konseptet større og større og større. Og kanskje det etter hvert kan bli en online konk til noe større. Who knows? Veldig viktig at hvis du tenker at du kan stille, at du melder deg på tidlig, så vi får vist masse interesse, og det vil bare skape muligheter og best mulig oversikt, sånn at vi kan jobbe med det vi har. Men jeg tenker at blir det en bra line-up, og spesielt i NSM-klassen, så blir det helt fyrverkeri å se hvem som kommer øverst. Så jeg håper, og så ikke minst bli kjent med de nykommerne, for jeg ser ganske mange talent som på en måte ikke har vært i NSM-finalen, som har en sinnssyk progresjon nå. Sant? Spesielt Robin Pedersen løfter mye i markløft og knebøy allerede. Dette kan være en fin måte for de som er nye å teste seg selv, kjenne litt på hvor de resten i feltet, før de eventuelt er med på en større konkurranse. Det kan også være veldig fint for de som er grisesterk, som har lyst til å vinne Norges 6 mann. Kjenne litt på, dette her er jo i juli, og det er heller ikke på en dag, så skaderisikoen er mye lavere. Her skal du konkurrere selv 2 uker etter, mener jeg at dette her er helt fint, fordi 2 uker før konk bør du booste nervesystemet, så her kan du helt fint løfte når du er god og varm på ditt eget gym med kjent utstyr. Så dette er bare positivt som tilskudd til Strongman Norge. Det skal ikke være i veien for noe som helst annet. Og her er det litt sånn, dette er litt sånn tricky, for det at hvis du løfter 300 eller mer på konken, og du opprinnelig har meldt deg på nykommerklassen,
Så da går du automatisk inn i NSM-klassen. Og da får du bare ta det så positivt at da er du en av de store gutter. Men det blir da vanskeligere for deg å vinne, komme på pall, i hvert fall, hvis du på en måte er akkurat i skillet. Og hvis du aldri har løftet 300, så har du ikke løftet 300, og da anbefaler jeg at du løfter 299 på konken. Hvis du da ikke har vært i NSM, da. Så det er jo veldig strategisk da. Men har du løftet 300, da må du melde det. Det er en tillitssak. Du skal ikke se noen video på Instagram 3 måneder siden 300, sant? Så da får du bare være med på NSM-klassen. Men det er tøft det. Altså da kan du, er du topp 8 i NSM-klassen eller topp 5, sant? Så kan du klatre, og så neste år skal du på pall. Sant? Så det er bare sånn det. Jeg har ennå ikke vært på pall i vanlig NSM, sant? Men jeg setter veldig pris på den progresjonen jeg har hatt underveis. Så det er bare å gønne på å gjøre det som passer deg da. Men har du vært i NSM, og som jeg har skrevet, så da er det kun den klassen du kan være med i. Hvis en eller annen løfter 200 mark og har lyst til å være med i NSM-klassen, så får han bare melde seg på. Hvis det er hans måte på en måte måle sin progresjon i den klassen han tenker han har lyst til å være med i, så er det helt åpent for han. Bare motsatt går det ikke. Men jeg har mange gode nyheter, og jeg kommer til å publisere alt underveis på arrangementet inn på Facebook, så her er det bare å følge med. Og sånn foreløpig, det blir ikke noe sånn titel, det blir ikke noe Norges sterkeste mann-titel, altså det er egen konk. Men jeg har skrevet sterkest i Norge online-konk, og det er bare sånn, det får vise at det er et nasjonalt nivå. Jeg kan ikke kalle det Vestlandets sterkeste når det er inkludert for alle, sant? Så da må det bli på en måte sterkest i Norge, eller ja, det har stått litt sånn nasjonalt nivå online-konk. Altså, man må ha noe å kalle det, så da blir det sånn. Med tanke på at det er en online-konk også, så vil ikke folk tenke at det kan sammenlignes med en annen konk. Men det er uansett en nydelig plattform å se hva skjer i Norge, hva er folk, hvor sterke er folk, hva kan de klare. Og så blir det denne konk-videoen, hvor alt samles, og da blir det en sånn veldig flott, skikkelig testofilm. Hvor, ja, store løft blir gjort, og det blir spennende. Og ja, jeg tror at dette kommer til å trekke nye folk inn, og jeg tror at det kommer bare til å booste på all slags måte. Og så har jeg lyst til at det skal ikke koste noe, og jeg skal kunne gi noe. Og klarer man det, da har du allerede vunnet, tenker jeg. Det er bare positivt. Så nå har jeg allerede Nordic Training på laget, og skal jobbe videre med å skaffe flere midler. I mellomtiden, jeg kommer til å legge alt inn på arrangementet, så følg med, oppdatert der. Så håper denne videoen her var litt sånn mer forklarende på tanken bak, og håper du allerede begynt med trening. Lykke til!